Vi skal teste ut menyen i dag. Vi har jo bestemt oss for en meny som vi skal ha nå på Lillys Food on Wheels. Og så skal jeg fære på butikken, og så skal jeg handle det som vi mangler. Det var noen sånne småting vi mangler, og så skal vi teste ut også og lage sånne små reklamefilmsnutter. Vi er jo i startfasen nå, hvor vi prøver å feile litt og teste ut menyer og prøve oss litt frem. Så det er jo ikke sikkert at alle de menyene dere ser her i denne videoen, at det vil bli brukt når vi da får matvogna. Man må jo bare prøve seg litt frem. Hei og velkommen til Lillys Food on Wheels! Ja. Og i dag skal vi lage crispy chicken. Få alt melet jevnt og jevnt. Inne. Så tar vi den der. Den egg. Jeg gjør det. Men selvfølgelig, noen ganger så vet man at man har en vinner. Og akkurat den der crispy chicken-menyen vi har, den har jeg jo smakt på, og den er jo farlig god. Den er så vanvittig crispy, den der kyllingen. Og selvfølgelig, pølse er jo noe som, ja, det norske folk er jo veldig glad i å spise pølse, så vi må jo satse litt på det også. Og så er det jo selvfølgelig det om sånne avanserte retter med pomfri og ost og sånt, om det vil slå godt an, eller det, vi er jo ikke kunden, så det kan jo godt hende at kunden bare vil ha det enkelt, pølse i brød. Ketchup og sennep, ferdig med det. Men man må jo bare prøve litt og gjøre litt undersøkelser. Og så er vi jo litt usikre på det her med mini-pizza. Det er jo selvfølgelig veldig godt, men ja, alle selger jo liksom pizza, men bakt potet er jo noe vi også tenker på, men vi må jo selvfølgelig, ja, jeg skal jo stå mye alene i denne matvogna også, så vi må også, i hvert fall i starten, så må vi nok ha litt enkelt matutvalg, vil jeg tenke meg. Lik hvis du liker. Abonner om du har lyst.